Ja, vi visste ikke at det var så små unger her. Skal vi ha på døra? Så soppgall her, og jeg har sett før i kveld. Ja, det fine? Jeg skal fortelle deg en ting, du unge mø. Ja. Det var mye rart av dagen. Er det det, ja? Ja. Men, Da. kan jeg ha Her er vi! Jingle bell. Har du noe bedre, du? Nei. Jeg ser ikke. Er du blind? Kjære medarbeidere. Vi ber om høyst möjliga tystnad. Kjære medarbeidere. Vi har da brydd hjernen vår noe jævlig. Skal du si ikke hvor står en røyk nå? Hva sa de? Hva sa de? Skal jeg se på deg med det blikket, kanskje? Vi har prøvd. Ikke skrik så fælt, det er ikke nødvendig. Om du skjønner det er så tett under her. Du løfter maska litt, så kan du prate mer renere. Ja. Og så følger på en ting. Og Tom vil jobbe sammen med. Og det er litt slik som også vi er forbindet med. Det er bare å si. Jeg ser så vidt en Kjetil inne i døren her. Ja da. Hvordan er det han, Gunnar? Jeg vil hjelpe deg å lese, Nisse. Til Kjetil fra Kjell og Gunnar. Hvorfor er Kjetil av det? Kjetil Olsen. Olsen. Ja, han så jo borti her. Det var så blankt. Men hvordan kan ikke kjenne jeg borti der, da? Jeg møter seg på helving. Ja, men så fint. Da har jeg så det gjennom gluggene mine. Vær så god. Takk. Jo, og vannet ble varm. Så da får du pakke opp nå før vi kommer videre. Og såpass, Gunnar, ja. kom da. Kom da, Gunnar. Du ser litt... Nei, det gjør ikke jeg. Ja. Har jeg jobbet riktig her, Jansen? Du? Det ser ut som noen En har dere kjøpt. Sånn har jeg aldri sett han så fint. Jeg har aldri sett en tigger sånn. Nei, jeg klarer han er lommeboka her da. Hva var for at det er kenguru, da? Er det lommeskiv da, kanskje? Hva er det som stjeler lommene dine? Er du muldvar? Nei. For de sier ikke det. Han er så ut. Det er svensen ikke sier det. Han er så tigger. Du leter. Pungrotte. Oi. Pungrotte. Her. Ja, det var bra. Han satt langt inne. Det var bra, så. Jeg synes vi må klappe for det.